Hei, da skal vi innom del 2 på toleranser. Og det er dette med bokstavtoleranser jeg skal forklare litt om først. Ø25H7, altså det er en akslengs, 25 mm i basismål. Og så skal vi finne ut hva dette med H7 er. Bokstavene HN, her ser en den ligger sånn midt. Tre, og det er en måte å forklare det på. Ja. Og så er det høyde på det svarte her, altså toleranseområdet. Det er, hvis det er veldig høyt mellom øvre og nedre grensemål, så er det en stort tal bak H1, og hvis det er lite, så er det et lite tal bak H1. Det er en sånn generell regel. Litt grann begrep kan vi ha greit å ha med her. Basismålet er altså der målet som stod i forrige tilfelle, da var altså 25,000 mm, da sier vi med 3000 dels millimeter, altså at den holder seg til det, for det er så fine, det kan være veldig fine toleranser. Her har du utdrag ifra verkstombok og toleransetabellen. Her har du på akslinga nede med liten bokstav, og så har du på hål oppe. Og denne vil jeg vise litt nærmere hva en kan bruke. Men her viser det hvor hendene er plassert i forhold til toleransebildet. Ja. Basismål og nulllinja er for så vidt det samme, men det er hvor hendene er plassert i forhold til, så kan vi litt greit å ha kontroll på. Øvre grensemål, største tillatte mål, nedre grensemål, minste tillatte mål på den delen skal lages. Toleranseområdet, det er området mellom største og minste. Øvre avvik, avstand fra nulllinja til øvre grensemål, altså største tillatte mål. Og nedre avvik, avstanden mellom nulllinja til nedre grensemål. Så her må en rekne for oss å få fram disse. E-målet er jo der du måler til. Så har du dette er jo ISO-standard NS286-2. Det er altså stor bokstaver der beskriver innermål eller boring eller hål i aksling. Altså hål i en foring for eksempel. Så har du små bokstaver, det er yttermål, for eksempel aksling. Og på et eksempel, H8, det er toleransen for en boring eller foring, mens K5 er toleransen for en aksling, altså utvendig. Da er også av og til en kan komme bort i det på den måten, men det er ikke så ofte. Men her viser da hvordan det kan være hvis det er firkantet deler og ulike lengdemål. Total lengde med liten, mens innvendig, når det nok er hulet ut, så er det stor. Jeg skal prøve å forklare den 25H7, hvordan den bruker tabellen. Da må en inn på rette siden i verkstombokene. Jeg tør ikke si hva siden dette her nå, for jeg har ikke verkstombok att med meg, men jeg må altså finne aksling. Da ser en også, og da kommer jeg også igjen med at det er små bokstaver. Så ser en at der står H7. Da må en altså finne H7 her. Altså H7-en her. Må en også finne igjen her nede. H7, der. Da har en funnet de to som en trenger. Så var altså basismålet da 25 og da må en finne her nede har en altså da står basismål til og med 30, den skulle være dekkende mellom 18 og 30. Her står det basismål millimeter
over 18 til og med 30. Hvis den akslingen hadde vært 31, så måtte vi ha gått på den onde. Der så er det stått til og med over 30. Den er altså 25. Og da holder vi oss til den. Og så går vi bort igjen på H1. Og så må vi finne øvre og nedre der i samme kolonne. Og øvre, vet du da, altså 0. Og nedre minus 21. Se om jeg kan sette inn en. Og så har du 25,000 minus 0 som stod her nede. Da blir det 25,000 millimeter, som igjen er da ØG, altså øvre grensemål. Så har du 25,000, og da står det minus 21, så det står i den der, og da må den rekne om, altså 21. Da må vi altså ta, jeg tar bare den i parentes, som stod i tabell. For da må jeg vite hva det der står for, og det er altså mikro m, og det er altså tusendels millimeter. Minus 21 står det i tabellen, og da jeg skriver bare minus 0,021. For det er sånn at det blir 21, eller du må flytte komma. Hvis det står 3, så er det noe med 3, sånn som den, 104 her, da vil det være 0,12104 bak komma. Og så er det noe som står bare minus 3, vil det være 0,003. Sånn at jeg må være litt bevisst på at det er tusendels millimeter som står i disse tabellene. Da blir det lik 24, ja, det var et nedre grensemål, 24,979. Ja, det var vel lenge.